Ja, hei, og velkommen til dette grunnleggende søkekurset for bachelorstudenter i sykepleie. Jeg heter Grete Mortensen og jobber ved Universitetsbiblioteket i Stavanger. Kurset består av 5 deler. Du kan velge om du vil se alle, eller plukke ut de som er mest aktuelle for deg. I del 1 sier vi litt om oppbygging av kurset og læringsmål. I del 2 forklarer jeg noen begreper, sånn som forskning, vitenskapelige tidsskrifter og artikler, og databaser. I del 3 skal vi lære å lage en søkestrategi, en plan for søkearbeidet. I del 4 skal jeg gjennomgå og demonstrere et søk i databasen Sinan. Og til slutt, i del 5, så vil vi gjennomgå trefflista, se hvordan vi kan velge ut artikler, og eventuelt noen tips hvis du har fått altfor mange eller få treff. Målet med dette kurset er at du skal etterpå vite hva en vitenskapelig artikkel er, og du skal kunne planlegge og gjennomføre et enkelt søk i databasen Sinan.